Velkommen til Girl Kevins julekalender. Som du ser så har jeg på meg favorittlua mi i dag, som datteren min og en eller annen ukjent anledning har donert til meg. I dag er det altså 9. desember, og ikke bare skal vi åpne luke nummer 8 i Skapatavs julekalender, men det er også pepperkakens dag i dag. Så det gjelder å spise et par pepperkaker. Og i dag har vi en tekstdeig igjen, og det her er en veldig bra deig. Der står nemlig farsdag. Og selv om ikke alle av oss har fedre som er i livet, så er det jo helt sikkert mange som kan fortjene et farsdagskort i alle fall. Så det er bra. Så da håper jeg at du får en bra dag, og så håper jeg også at vi ses igjen i morgen.